Hallo folkens, og velkommen til Pilt og Splinter spiller, og velkommen til Power Drill Massacre! Jeg har blitt anbefalt at du spiller Pilt, han vil se meg spille det, og da får vi bare gi gutten det han vil ha, rett og slett. Hva i alle dager var det for noe? My name is Jeff. Jeff, ja. Ah, ja. Are you okay? Ugh, I can't feel my legs. Don't worry, Jeff. I'll go get help. Stemmeskiftet midt inne i cutscene der. Sånn får det bare bli. This is the worst headache ever. But I think I'm all right. It's getting dark. Better get the flashlight out of the trunk. Wow, dette her var... Åh! Åh, Gud. Det var ikke lett å... Det var ekstremt sensitiv mus her. Jeg tror ikke jeg kan justere det heller. Jeg må vel gå bak. Wow, helvete. Hvordan... Ok, jeg tror... Ok, E... Ok, så E og Q, så strafer hun. Ok, dette her tar tid å vende seg til, altså. Controlsene her, de var litt... Wanna crouch? Ok, jeg må sjekke options her. Action, space, flashlight, F. Run, shift. Så, jeg ser lommelykten der. Jeg må nødt til å... Åh! Er det bedre hvis jeg lar... Nei, jeg må faktisk bruke musen til å snu på kamera her. Helvete! Der ja. My flashlight! Pick it up! Yes! Ok, så var det F. Sånn, ja. Ok. Da er vi i gang her, folkens. Ok, jeg kvapplet. jeg har ingen peil på hva jeg går til her. Som sagt, dette her var bare en varm anbefaling fra Pilten. Men jeg må si, jeg liker oppsettet her, da. Eller feelingen, det er... veldig PlayStation 1-æraen. Altså, jeg vil si pre-1997 i hvert fall. Sånn grafikkmessig. Ok, det er vel sikkert ikke noe mer ute her. Jeg får bare løpe videre innover der. Dette spillet er ikke å finne på Steam eller GOG eller noen andre steder. Du må faktisk inn på utviklerne sin egen nettside. For å kjøpe og laste ned derfra. Og de har visst nok mange flere lignende spill som dette her. Men det var dette her spillet. Piltene absolutt ville se meg spille, så da... Ok, det er skrent. Da vil jeg ikke falle ned. Vi får se. Eller er det sånn... Kan jeg... Nei, ok. Det er en synlig vegg der, så jeg kan ikke falle ned. Det var noe enda bra. Det var ekstremt rart å spille spill i det gamle aspect ratioet.
Jeg vet ikke hva det aspect ratio heter. Det er i hvert fall ikke 16:9, det er widescreen. Det som vi fleste av oss foretrekker å spille på. Så... Hva i helvete det var? Forbannet det drit! Ok. Jeg kvapper ikke, altså. Jeg lover. Neida, jeg gjorde ikke det. Må han åpne her? It's just a junked car. Nothing interesting inside. Okay. Okay, jeg tror jeg må faktisk skru ned lyden litt grann her, fordi det var jævla høyt. Jeg trenger sikkert ikke ha det så høyt. Er dette en dør, eller er det bare... Nope. Dette må nå... I can't use this door, it's rusted shut. Hva betyr de lydene? Er det... Har jeg gjort en oppdagelse av noe her? Den døren er sealed shut. Ok. Vi får løpe bortover her da, og utforske litt. Oh. Et sånn god gammeldags VHS-skuring på skjermen. Ah, kom jeg opp der. Ah! Her var jo det absolutt ingenting. Kan noen hoppe over gjerdet? Nope. Nei. Da, her. Der. Den dør må nå være mulig å komme igjennom. This door is open. Go inside. Ja. What a creepy building. Well, no shit, Sherlock. We are not alone, peeps. Jeg vet ikke hva jeg kan forvente meg. Er det zombier? Hva skjer? Det var tidenes mest uhyggeligste lyd, altså. Hjelpe! Jeg så ikke engang hva det var. Retry. Ok, så vi begynner her igjen da. Jeg går ikke inn der. Det er vel sikkert... sikkert meningen at jeg ikke skal gå inn der riktig ennå. Jeg hører lyder. Just a greasy old toilet, nothing useful. Vel, du kan jo flushe deg selv ned og komme deg vekk fra dette marerittet. Åh. Ok, jeg har jævlige nerver nå. Jeg har... nei, jeg vet ikke. Ord blir fattig, altså. Jeg liker å gå innom disse her forskjellige toalettene her. Så jeg kan... så jeg slipper å pisse i buksen. Ok. Jeg må bare rett og slett manne meg opp her. Åh. Helvete, jeg har så jævlig dårlig følelse om dette området her. Eller jeg... Egentlig hele spillet. Dette her ser ikke lovende ut.
Ja, før jeg går noe videre her. Jeg trenger noe koffein å styrke meg på. Dette her... dette kan smelle. Nå smeller det! It's some kind of a machine. I don't think I can use this. Nei, du er ikke skyndig. Hva er det for noen maskiner? Er det sånn her... Ja. Hva er det heter? Min lillebror bruker mye av sånne lignende maskiner som dette her. Ja. Jeg tror det... Ja, sånne fresemaskiner. Du freser ut jern. Eller metaller. Bordfres, som det heter. Ok. Ok, her er det ingenting. Det var jævla eerie dette spillet her. Tror kanskje jeg skal skru lyden litt ned her. Sånn ikke... For det, i sted, det var faktisk såpass høyt at til og med mikrofonen fanget det opp. Så hvis dere har hørt veldig mye lyder fra spillet i sted i mikrofonen, så beklager jeg for det. Jeg har en veldig, veldig sensitiv mikrofon her. It's a locked metal door. I feel like I'm being watched here. Ja, det gjør jeg også. Sugar tunnel. Meh. Looks like a key. Pick it up. You got a key with red paint splattered on it. Okay, so... It's a lock. Ok, jeg håpet jeg kunne låse opp døren da. Det verste er... Jeg vet ikke hva som drepte meg her i sted. Jeg vet ikke hva jeg skal lete etter. Men du vet, alt som beveger seg er vel fientlig, vil jeg påstå. Hello? Cliff 261. Jeg vil gjerne ha meg en alvorsprat med utviklerne av dette spillet her. For å si at man trenger ikke AAA-grafikk for å lage et bra horrorspill, eller ekkelt horrorspill. Jeg vet enda ikke om dette er bra. Jeg har ikke helt bestemt meg, men en ting er det hvertfall sikkert, det er ekstremt ekkelt. Det er nesten på det nivået der hvor jeg selv var i hana. Var det en loading-skjerm? Gud, alle melder deg forteller, vi går bort her. Jeg har litt lyst til å si, det skjer jo ingenting her, det er jo ingen grunn for å være redd. Eller det skjedde noe helt i begynnelsen, eller for litt siden. Kan du... Har du ikke lyst til å gå ned der? Sånn, ja. Hva er dette for et sted? Eller hva er dette for et bygning? For et bygning. For en bygning.
sånn her, du ser ut, eller, kanskje det en slags sånn industribygning av en eller annen sort. Ok, vi begynner helt her igjen. Virkelig. Se her. Her fant jeg et notat. Looks like an article ripped out of a newspaper. Read it? Yes. The search continues for two missing campers in the... Pocono Mountains, Mason Sea. Sargent and Laurie Summers of Long Island, New York have been missing. Since June 8th, their campsite and belongings have been located, but investigators have few leads. Police say there are no visible signs of a struggle, and this continues to be a rescue mission. The rest is missing. It's dated August 19th. 82. 5 years ago. Så dette satt i 1987, altså. Ok. Da vet jeg det. Jeg hadde noe ellers trodd at dette var satt i moderne tid, eller nåtiden. An old desk looks like it's empty. Den er grei. Den får bare være tom. Den var stor, denne bygningen, da. Den var ikke så stor utvendig. Så, Sugar Tunnel. Var det muligens der nede jeg var i sted? Nei. Det var jeg ikke. Fordi jeg mener å huske jeg gikk i en helt annen retning. Jeg har egentlig helt lyst til å gå ut, jeg. Jeg har egentlig aller helst lyst til å ikke bli tatt av han... The door is locked. There are three locks with splotches of paint. Blue, green and red. Ok, ja, jeg fant jo en rød nøkkel her nede i sted. Ikke der nede. Her, nede i vasken, her inne et eller annet sted. Ok. Jeg gir meg. Dette ble for mye for splinteren. Dette her... helvete, altså. Denne gjennomspillingen her kan ta en god stund. Og jeg kjenner... Ja. Ok. Ja da. Ok.